jetzt länger drin. Hei, jeg heter Markus og jeg filmpraktikant på Nordmøre Folkehøgskole. Uka her så kommer Halvard Witzøe på besøk, som en Oscar-nominert filmskaper, som skal lære bort litt ting til filmskuespillerne og filmklassen uka her. Så det blir spennende. Det blir litt mye å ta på meg all filminga og lyd og sånt for meg selv. Så jeg har tatt på meg Julie, som kan ingenting om noe av det her, så det blir spennende å se hvordan det blir. Men vi skal spørre litt spørsmål og filme litt hva han gjør med elevene, kan lære bort og sånn. Jeg tror det blir jævlig gøy. Ja, jeg tror det. Første. Jeg kjenner Nordmøre Folkehøgskole godt fordi at jeg har vært der som praktikant i 2006-2007 på det som da het Sport og Film, sammen med Tor Helge og oss. Som var veldig artig år og lært masse. Like, okay, this is how I would direct the scene. Okay, so I have my actors, they're these guys. Is there argument, is there Umale? Very intelligent, you will say, yes, you're right. Or you will argue with me, or he would argue. And you will do the scene one more time, and we will have a discussion afterwards again. Was the scene clearer, better, worse? Det jeg lærer bort til elevene under mitt besøk, det er egentlig så prøver jeg å høre på hva de har lyst til å få til. Altså deres prosjekt, prøver å forstå hva de har lyst til å lage, og så prøver jeg å hjelpe dem til å stille litt spørsmål på hvordan de kanskje kan gjøre det tydeligere eller bedre, eller fokusere litt på karakterene sine på en litt annen måte. Men det er deres prosjekt, og det synes jeg er veldig viktig, så jeg prøver ikke å komme opp med en ny idé, men heller prøve å liksom spisse prosjektene litt. Da. Nå har vi Halvard Witzøe på besøk, og han lærer oss om metodeskuespill. Så da har vi en oppgave på 20 minutter der vi har fått et manus som kan egentlig tolkes på hvilken som helst måte, eller være hvilken som helst sjanger, og så skal vi spille ut det. Det har vært en del om hvor viktig det er å bygge opp karakterer og gi dem motivasjon og måte, hensikt. Da. Det kan bare basere seg på interessante karakterer og fortsatt være en bra film. One thing I definitely learned from listening to Halvard, the real filmmaker, is how much effort really goes behind every project and how much work goes into even the smallest shots. Jeg vet ikke om det er nødvendigvis jeg har noen tips til å bli filmskaper. Det meste handler om hvem du er som person. Men et veldig viktig råd, eller en følelse jeg oppfordrer alle sammen, og ikke bare film- og teaterlinja, eller film- og filmskuespillerlinja, er at i mai, når du går ut av skolen her, hvis du kan si til deg selv med hånden på hjertet og si «Jeg gjorde mitt beste for å utvikle meg selv», enten som taekwondo-elev eller filmskaper, at du har tatt tak i egne prosjekt, at du ikke har måttet blitt presset og pisket av Raimond og Tor Helge hele tiden for å gjøre noe, men du har gjort noe selv, det er det viktigste. Så hvis du lager egne ting, egne produksjoner, lager dine egne kortfilmer, lager dine egne audition-taper, stikk til Trondheim og prøve en rolle for Trøndelag Teater, gjør ting på egen hånd som ingen ber deg eller tvinger deg til å gjøre, det er det viktigste. Hvis du har lyst til å jobbe i mitt yrke, så er det å være positiv, ydmyk, og så må du tåle å komme først på settet og dra sist. Du må tåle en 15 timers arbeidsdag med et stort smil, være sulten med et stort smil og jobbe fort. Uansett hvor mye du blir pisket og satt og gjort kjedelige oppgaver, hvis du har lyst til å overleve i filmbransjen, så må du tåle en del dritt for å klatre opp. Og hvis du gjør det på en positiv måte, så vil du også synes at det er egentlig ganske gøy. Det morsomste i hele verden, det er å være produksjonsassistent.